Ja, det klart at det å bli syk, å bli alvorlig syk på en sånn måte som man ikke blir frisk av, I alle fall ikke på kort sikt, det jo et stort vendepunkt I livet. Fordi et liv som da har vært preget av stor frihet, full fleksibilitet, man kunne gjøre hva man ville, det har gikk over til å bli et liv hvor man var veldig avhengig av andre, og hvor man opplevde sin egen sårbarhet, og kanskje også sin dødelighet. Så det klart at det en dramatisk ting. Men jeg vil også legge vekt på at det har noen gode sider, fordi du lærer deg ting om deg selv som du ikke visste, og du lærer ting om livet. Så du lærer deg kanskje å sette pris på livet på en måte som man ikke gjorde før, fordi man tok ting for gitt. I disse 4 årene som har gått siden jeg fikk diagnosen, så har jeg opplevd at jeg har vært I gode hender. Så at jeg har hatt kontakt med leger som har vært kompetente, som har fulgt med på forskningen, som har vært I stand til å forklare forskjellige spørsmål, svare på spørsmål som jeg hadde. Så jeg har lite å innvende, men jeg har jo et par ting da, som jeg har lagt merke til, som jeg tenker kunne ha vært annerledes, og kanskje bedre. Og det ene at det ikke alle mine ulike plager jeg har fått like god oppfølging på. For eksempel ble jeg diabetiker. Vi visste ingenting om diabetes før jeg ble diabetiker. Fikk relativt lite veiledning ja, som hensyn til hvordan jeg skulle håndtere den sykdommen, som jo kom I tillegg til den andre som har kreft. Og det andre som har slått meg at det en vegring I deler av helsevesenet med hensyn til å snakke om døden. Og det gjelder jo for samfunnet generelt. Men der kunne det godt tenkes at man kanskje I medisinstudiet eller kurs og så videre kunne være litt mer bevisst på at man må kunne snakke om disse tingene også. Jeg har personlig ikke hatt opplevelsen av ikke å bli hørt for å si det sånn, I den forstand at jeg har hatt noen leger som jeg har blitt kjent med. Så jeg har ikke hatt forskjellige leger hver gang, og det tror jeg ganske viktig, at du får en slags fortrolig relasjon til den som din primære behandler, fordi du legger på en måte livet ditt I vedkommende sender, og det må være en person du har god kjemi med, og I alle fall I stand til å stole på. Men det også viktig at pasientene har organisasjoner, ikke sant? Både for å kunne sammenligne erfaringer, og for å kunne etablere kumulativ kunnskap ikke sant? Om det å være pasient, for å kunne finne at andre I samme situasjon som en selv. Det veldig viktig, så den interne solidariteten blland pasienter, interne fellesskap enormt viktig. Felles skjebne gir felles trøst, som det heter, men også for å kunne representere sine interesser overfor helsevesenet.